Tom i Tallinjeveien har nok en gang et reguleringsteknisk problem han ønsker vår hjelp med. Denne gang så ønsker han en forbedring av PI-regulatoren vi lagde til han for cruisekontroll. Problemet denne gang er at i Tallinjeveien så finnes det en lang bakke med konstant helning alfagrader. Og Tom har erfart at når han starter i ro i denne bakken og så fyrer opp denne PI-regulatoren sin, så vil den fort ha ganske treg respons og ofte også litt oversving. Og hvis han da øker disse parametrene i PI-regulatoren, så kan det da ende opp med at han får enda mer oversving. Og blir det for aggressivt, har han også funnet ut, for han har da faktisk funnet at han kan komme i metning, at det er begrenset hvor mye pådrag disse to jetmotorene faktisk kan gi, og det kan skape veldig rar oppførsel. Så det han lurer på, kan vi hjelpe han med å faktisk da lage eller modifisere denne regulatoren, denne PI-regulatoren, sånn at det i hvert fall bedrer på disse problemene. Og det skal være vårt mål i denne videoen. Så steg 1 det er å utlede en matematisk modell av dette systemet, da den kjører opp bakken, hvor vi antar da at vi kjenner denne helningsgraden alfa, og den er konstant. Så vi vil anta at det ikke er noen tap i form av friksjon eller luftmotstand, slik at de eneste kreftene som virker på jetbilen, det er tyngdekraften og kreftene fra jetmotorene. Når tyngdekraften den virker i vertikal retning ned her, og den setter vi i G eller 9,81 meter per sekund, sånn cirka i hvert fall. Og det fører da igjen til da at det er en tyngdekraft som virker ned sånn cirka i den retning, kanskje ikke den aller beineste, la meg gjøre det litt bedre da, for en måte på. Og det var en vakker pil, ikke sant? M ganger G, massen til bilen, og den tilfellet vil vi anta at massen til bilen den er 200 kilo. Vi har antatt før at den har vært lik igjen, men denne gangen så prøver vi å gjøre ting litt mer realistisk i hvert fall. Det vi er interessert i er jo da hva er denne komponenten av tyngdekraften som virker i denne retning. Og det husker vi at vi har fant fra videoen om kraftbalanse, ikke spesifikt denne kassen på en skråning, hva denne skal være, så det skal vi komme tilbake til. Og jeg kan vel også si det nå at denne her vinkelen her, denne alfaen, den tar vi til å være 25 grader. Vi vil anta at positiv hastighet for Tom, det er oppover bakken, så i denne retning her, og det er da betegner vi med XH. Så fra kraftbalanse igjen, vi fant å ha funnet en modell tidligere, så er det da Newtons andre lov som gir oss modellen, og den sier det at massen til den jetbilen ganger dens akselerasjon, som er det samme som XH dot. XH er igjen da hastigheten. Det er lik summen av kreftene fra jetmotorene, så de samler vi bare da i denne ene U-en. Og så har vi da denne kraften som virker parallelt med bakken fra tyngdekraften, og den er gitt mg ganger sinus til alfa. Vi fant jo før i en tidligere video at vi kunne jo her bare bruke en PI-regulator, så vi hadde da U, og så hadde vi proporsjonalforsterkningen ganger avviket, pluss integralforsterkning ganger da integral av avviket over tid, som da er en PI-regulator. Men i denne videoen så skal vi da foreslå, for vi hørte jo Tom sa at han kunne ha noen problemer med denne, så skal vi legge på et nominelt pådrag. Og et nominelt pådrag er det som opprettholder en ønsket verdi, så hvis du har kommet til en ønsket tilstand, så er det det teoretiske pådraget som i teorien, i en perfekt verden uten forstyrrelser og en perfekt matematisk modell, opprettholder dette punktet. Og det vil da tilsvare at det på venstre side her er lik null, som igjen betyr at det på høyre side er lik null, og det gir oss da at dette nominelle pådraget, i dette tilfellet, det må være lik mg sinus alfa. Og det skal vi bruke her. Så har vi da implementert dette systemet i Simulink, så er en modell hvor vi ikke har et nominelt pådrag, altså denne her bakken, denne kraften som kommer fra tyngdekraften på grunn av bakken, den virker da rett og slett som en konstant forstyrrelse. Mens jeg har også tatt med en hvor vi da har et nominelt pådrag, det er ikke en forekomling fra forstyrrelsen, siden vi antar at vi kjenner helningen på bakken konstant, så vi trenger ikke å måle den. Og da kompenserer vi for å da faktisk også ta den som en del av pådraget vårt via denne grenen her. Så det er jo da har effekten av at det er akkurat som bakken ikke er der da, sett fra regulatoren sin side etter man har hatt på det nominelle pådraget. Så vi har begge to PI-regulatorer. Jeg har satt litt sånn tilfeldige verdier, så vi tar proporsjonal leder lik 40, integral leder lik 5. Det er samme på begge, litt vilkårlig. Så ser du også at det eskalerer referansen her. Først om hva den er, da. Så vi starter med at bilen er i ro, så Tom er på besøk hos noen i Tallinjeveien, starter i ro, og så skal han opp til da
60 km i timen i starten, det er ønsket hastighet, men etter 100 sekunder så vil han ned da endres fartsgrensen ned til 20. Men for å gjøre om, det der var jo da i kilometer i timen, vi må gjøre om til meter per sekund, så da må vi ha denne skaleringen 1 del på 33,6, og så må vi etterpå når vi skal faktisk sammenligne disse ved hjelp av et scope, så må vi skalere tilbake igjen for å faktisk, siden vi skal sammenligne med referansen, så at vi også får tilbake en kilometer i timen. Det er litt lettere og litt mer intuitivt å jobbe med kilometer i timen. Ok, la oss se og sammenligne disse resultatene her, og da trykker run. Så her er da resultatene fra denne, så i gule her, det er referansen, så vi ser vi 100 sekunder endrer seg fra 60 til 20. Begge to starter i ro, men vi ser da at den blåe, det er uten nominelt pådrag, den røde er med. Og vi ser faktisk at uten nominelt pådrag, så blir det faktisk i dette tilfellet, det er jo litt med, kanskje litt for lavt proporsjonalledd, faktisk så lite at bakken får faktisk bilen til å rulle litt bakover. Vi ser den går litt tilbake igjen før da antageligvis integralleddet begynner å bygge seg opp, og da hjelper regulatoren uten nominelt pådrag til å ta den opp. På den andre siden, når den går først opp, da, så er jo den mye treigere opp mot referansen, men den har lite undersving i motsetning da, til med nominelt pådrag, hvor vi ser en ganske kraftig oversving før den faktisk setter seg ned. Så da har vi jo en veldig mye mer aggressiv regulator, men det kan da føre til oversving når vi har et nominelt pådrag. Og det er ikke så rart, for det er da rett og slett et konstant pådrag som jobber hele veien, mens vi da også har jo at integralleddet vil jo bygge seg opp, og når vi først kommer i, så kanskje det bygger seg opp for mye, og vi hender opp med å skyte litt forbi. Men ved den andre referansen så ser jo begge to har jo kommet til ca. 60 km i timen før den andre nye fartsgrensen trer inn, så vi skal ned til 20. Og da ser vi faktisk ingen forskjell på responsene. Og det er egentlig ikke så rart, for da har jo integralleddet til denne uten blitt rett og slett summert seg opp, som har verdien til det nominelle pådraget. Og den kan vi egentlig bare fakturere ut fra integralet hvis vi vil det, det er bare som en konstant ledd. Og da vil begge faktisk ha akkurat samme virkemåte i denne her ideelle verden når vi da endrer referansen. Det er bare da som at da integralet til den uten har faktisk tatt og gjør jobben til det nominelle pådraget. Men du lurer da kanskje på hvorfor i alle dager skal vi bruke et nominelt pådrag? Nummer 1, vi får oversving, litt for aggressiv regulator når vi har det, og vi starter fra null før da begge integralleddene har bygd seg opp. Men når integralleddene har bygd seg opp, så er det jo egentlig akkurat det samme som vi har da en nominell pådrag på den andre, så det gjør det litt sånn overflødig dette leddet, skulle man tro. Det viser at i noen tilfeller så kan det være sant, og det er jo en hendig ting med et integralledd, at du trenger egentlig ikke et nominell pådrag hvis du da bare har, det skal forholde seg konstant. Hvis man har varierende nominelle pådrag, det er en annen sak, men det er ikke tema for denne. Det jeg heller skal vise nå er at vi kan da endre litt på PI-regulatorene. Så la oss skru av integralleddene og se hva som skjer. Så hvis jeg da, eller vi kan jo kjøre sånn, og her ser vi at vi får litt annen respons. Så faktisk, den uten integralledd, der vil faktisk bilen begynne å rulle bakover, og det blir enda verre når referansen endrer seg. Det er jo litt med at vi har en veldig spak regulator her kanskje. Mens for den med nominelle pådrag, den er rødt, så ser vi at den klarer helt fint, ganske fine innsving også, faktisk til de ønskede verdiene. Så det er jo litt med greia at vi egentlig kan i hvert fall minimere verdien til integralleddet, og det kan ha mange nytteområder. Vi må jo se da hva som skjer hvis vi nå øker opp igjen litt. Så la oss for eksempel si at vi tar tilbake igjen til 0,01 på begge disse to. Så kjører vi på nytt. Så ser vi at uansett så faktisk det begynner å bedre seg veldig sakte, men det går ikke, blir ikke all verdens forbedring her. Så på en måte vi trenger alltid da et litt stort integralledd hvis vi da ikke jobber med nominell pådrag, mens vi kan ha et litet som kan hjelpe oss på veien hvis vi da har et nominell pådrag. Og dette å kunne minimere integralleddet, for ok, vi kan jo bare skru på integralleddet her og få en god respons, ikke sant? Så hvis jeg går tilbake hit, og så setter integralleddet, det der var vel med, det var uten jeg skal stille inn på, setter vi den, og så setter vi den tilbake igjen til 5, så går vi til skopet, tut og kjør, så ser vi jo det at da får vi jo en ganske sammenlignbar respons her, kanskje litt finere den med nominert pådrag, men allikevel, men jeg skal vise at vi også kan få andre problemer når vi har et integralledd som vi gjerne da vil slippe å måtte håndtere. La oss nå anta at det er begrensninger på disse jetmotorene som er festet på bilen til Tom.
Altså kraften de kan utøve på jetbildet Tom begrenset. Det en øvre og nedre grense på hvor mange newton de kan da si skubbe på denne bilen. Og det et konsept de kaller for mettning, samme som at en ventil kan bare være et sted mellom helt lukket og helt åpent. Og i Simulink kan vi bruke det som mettning på engelsk kalles saturation, så vi kan bruke en saturation-blokk i Simulink som vist her, så du ser da to rette strek som da viser egentlig øvre og nedre grense, men så alt normalt innimellom. Så det jeg satt her, upper limit, øvre grense, det 900, mens nedre minus 900. Så det kan bare pådraget, gitt motorene, kan bare gi ut 900 newton, som da påvirker kraft på 9 newton, som påvirker bilen, pluss minus. Og det jeg tatt på begge. Så la oss kjøre dette og se hvordan dette påvirker systemet vårt. Så jeg gjør det, så får vi følgende respons. Nå har jeg akkurat samme parametre som vi hadde sist. Vi har skrudd mer eller mindre av leddet for det røde, altså det med nominelt pådrag, mens det blå uten. Vi ser det sløver jo ned begges responser så ganske betraktelig, men vi ser at vi får et vanvittig til oversving når vi har, ikke har et nominelt pådrag, men har et stort integralledd. Og dette et fenomen som kalles for wind-up, som vi vil se mer på senere. Det ser vi at vi slipper unna, mer eller mindre. Vi har kanskje lite oversving her også, hvis vi skal, jeg skal ikke zoome inn, men kanskje litt grann også med noe mer pådrag, men ikke noe i nærheten av det som med uten. Og det som skjer, hvis vi går og sammenligner, så vi kan gå tilbake her, så ser du at jeg over denne metningsblokken, så her U det som kommer ut av regulatoren, det den mener skal være, men så blir jo det ført inn i metningsblokken, og ut så har vi sett av U, det saturation av U, så det det som kommer ut av metningsblokken. Og vi ser at jeg er koblet på et scope som tar og måler sammenligner det før og etter denne metningsblokken. Og det da den uten nominell pådrag med integralet. Og sånn ser da disse pådragene ut. Så vi ser i starten så begynner pådraget å øke, så vi har bare en konstant del fra proporsjonalforsterkningen, så integralleddet som antageligvis driver det meste her. Helt til vi når opp til ca. 900 newton, da går pådraget i metning. Jetmotorene kan faktisk ikke utøve mer, men så ser vi at den gule, altså det som før metningsblokken, fortsetter å øke. Og det som skjer, det rett og slett det, hvis jeg går tilbake til det andre scopet. Vi har fortsatt gått til metning, hvor var det enda? Vi har gått i metning sånn cirka relativt fort, ser vi, kanskje etter mindre enn 5 sekunder, 4 sekunder. Da vi bare her, og da det jo fortsatt langt opp igjen til referansen, så avviket vårt ikke null. Så denne integralleddet, det fortsetter å summe seg opp, øker pådraget hele veien opp, til vi kommer da til nesten si 45 sekunder. Det er vel da vi cirka her antageligvis, ja, nesten 50 faktisk. Og da ser vi, åja, nå har vi faktisk nådd referansen, avviket blir faktisk negativt, og da begynner det tømmes ut. Men det tar tid før dette avviket, nei, dette integralledet tømmes ut, og det fortsetter jo å gi da et positivt pådrag, som da ender med det at vi får at det fortsetter å stige og stige og stige og stige og stige og stige, helt til vi har passert 80 sekunder, og da ser vi at vi først da begynner vi faktisk å redusere, og vi så når nesten referansen i tide, før det kommer et nytt sprang. Men da ser vi at vi faktisk denne gang trenger vi ikke å nå inn, går vi faktisk ikke i metning, og ting da får en normal respons. Når vi har med nominelle pådraget, så slipper vi dette, for det nominelle pådraget bare et konstant ledd, som gjør at vi ikke da får den oppsummeringen, denne opptvinningen, denne winding upen av dette integralleddet, som da sparer oss for dette fenomenet. Hva hvis at denne bakken, den har ikke konstant helningsgrad, denne varierer, så den ikke lik 25 grader? Og da vet jo ikke vi nødvendigvis i forkant hva denne helningen vil være til hvert punkt. Så da kan vi ikke bruke det som et nominelt pådrag, for da det ikke en som kaller en forkunnskap vi kan utnytte. Men la oss i stedet si at vi kan måle denne helningen. Vi bruker en IMU for eksempel til å estimere helningsgraden ved hvert punkt. Og da det ikke et nominelt pådrag lenger vi har med å gjøre. Da har vi i stedet en foroverkobling fra forstyrrelsen. Så vi har UFK, den har akkurat samme form. Mg ganger sinus til alfa, men denne her alfaen, den blir målt. Vi må måle den. Men da virker den som en forstyrrelse å regne, og det da kan vi tenke på, dette her i leddet da, det blir da en foroverkobling fra forstyrrelsen. Ok, la oss anta nå da i den modellen at vi faktisk har denne her endringen i helningsgraden, altså vi har sånn vi kjører på rullende åser da. Så måten jeg har gjort det er at vi integrerer opp hastigheten, så jeg har lagt på en integrator block her, sånn at vi får posisjon,
Så antar vi jo da, for det jo naturlig at disse åsene avhenger av posisjonen langs veien i tallinjeveien. Så jeg har brukt en sine wave block. Den ser sånn som det her ut, hvor jeg har lagt på external signal. Den amplitude tilsvarende da at vi har en makshelning på 25 grader og 0 grader, samme at den starter utgangspunktet er 25 grader. Og så har vi en sakte, en svar, liten frekvens, sånn at det ikke er veldig hyppige endringer i disse åsene, ganske rolig endring i disse helningsgraden. Så det er en sine wave, så det er egentlig det som tilsvarer inni her, da, vil jo da være disse signalsvarene ut av denne sine wave-blokken, som er det leddet som påvirker kraften. Så har vi følgende da for den ene, altså når vi kjører bortover med fram til tiden 200 sekunder, så ser vi da hvordan dette her sinusleddet endrer seg. Så det kommer da ved siden cirka 65 sekunder, så har da dette sinusleddet blitt null, som tilsvarer at vi har null helning, altså akkurat da er vi på cirka på en bakke med null grader helning, altså på flat grunn, men så begynner den å øke igjen. Så la oss gå og så kjøre, og så sammenligne da responsen med en forkobling fra forstyrrelsen, den nederste, og en uten. Forkobling fra forstyrrelse er igjen rød. Vi ser den tar jo da fjerner effekten helt. Vi antar jo perfekt måling av denne ved hjelp av en IMU for eksempel. Så det er rett og slett som bakken ikke er da. Vi får akkurat samme respons. Bør sies at nå har jeg fjernet metningsblokkene. Jeg har kommentert ut dem, bare for at ikke de skal påvirke resultatet. Det er ikke det vi er ute etter nå. Men hvis vi ser med bare en P-regulator, så får vi en veldig merkelig respons. Den er litt all over the place. Vi ser at den kanskje prøver noe. Men det her er ingen problem med metning eller noe sånt. Det er ikke noe wind-up-fenomen her. Det er rett og slett bare at den sliter med å henge med. Så vi kan jo kanskje øke, vi kan lage denne litt mer aggressiv, da, denne regulatoren. La oss øke si, opp til 20 da, integralleddet. Da blir jo det mye større, og vi kan anta at vi har en mer aggressiv regulator. Og det får vi jo her i blått, ser vi, når han kommer raskere opp. Men uansett at selv om han liksom kommer nærme, så plutselig får han veldig store avvik igjen, og hele tiden blir han hengt litt på etterskudd. Og grunnen til dette er jo igjen disse her åsene som ruller, og det integralleddet det har jo litt treghet i seg, så det klarer ikke å henge med. Så hvis vi øker det enda mer, da, så helt opp til, ta til 40, kan vi kanskje øke proporsjonalledd også. Vi skal egentlig ikke endre to ting i gangen, det er ikke godt, for da ser man jo som regel ikke forskjell, men la oss gjøre det, se om vi får noen forbedring. Da ser vi da at det bedrer seg litt, men vi henger fortsatt ikke med, og vi får ganske kraftige oversvinger da, i starten av en endring av referansen. Mens igjen, dette nominelle pådraget, det koser seg fint, det har ingen store problemer. Hvis vi går og øker den da, opp til si 50, så ser vi da får vi bare hakke raskere respons der, men ikke noe store problemer med oversving. Altså. Selvfølgelig nå antar jo vi som vi gjør med nominelle pådraget perfekt kunnskap om denne helningen, perfekte målinger. Hvis vi har forsinkelse og den type ting, så vil historien bli ganske annen. Men det er ikke hensikten her. Hensikten her er bare å vise hvordan vi kan utnytte dette til å da kunne ha et litt mindre integralledd, så at vi kan ha en raskere respons på regulatoren vår. Selv om det sjeldent er slik at vi faktisk kan utnytte det i så stor grad i virkeligheten, sånn som vi kan i dette eksempelet her.